En gutt og en krokodille ute og leker I parken. Her ser vi en gutt. Han ikke kjempeliten, men heller ikke kjempestor. Han kanskje 10 år gammel. Og så det en krokodille som ganske stor. Han kanskje ikke voksen, det jeg ikke sikker på. Men han ikke farlig, I hvert fall. For gutten og krokodillen, det ser ut som de venner. Gutten står ved siden av krokodillen, han smiler, og så holder han, har han den ene hånda på skulderen til krokodillen. Gutten og krokodillen, de ute I en park, ser det ut som. Ser at det noe gress på bakken. Her det en huske, så det kan hende at det en lekeplass, men jeg tror kanskje det en park. Det står noe mat her, så de skal kanskje spise. Det står en gryte, og det noe varmt I den gryta her, ser vi, at det kommer damp opp fra gryta. Og først så trodde jeg at den gryta sto på en kokeplate, at de kanskje hadde med seg en elektrisk kokeplate ut I parken. Men jeg tror ikke dette en kokeplate, det ser mer ut som et lite bord som laget av tre. Så den gryta, den fortsatt varm, så de har ikke vært der så veldig lenge. Det nok varmt I lufta. Jeg tror det sommer, for gutten har på seg en shorts. Han ikke på seg sko, heller ikke på seg noen sokker. Han går barbeint. Og så har han på seg en trøye som har korte ermer. Eller den kanskje ermeløs, det litt vanskelig å si på den tegningen her, men han har I hvert fall bare armer og bare legger. Og bare føtter. Og han ikke noe på hodet. Så det ser ut som dette sommer. Krokodillen nok vant til enda varmere vær. Og han synes nok det litt kjølig I lufta fortsatt. For han har på seg lue, en sånn strikkelue. Rød strikkelue. Og så har han på seg leggevarmere. Så vi ser at han har disse leggevarmerne. Rundt anklene, så det sikkert også for å holde varmen. Det ser ut som om de koser seg, og så ser de, vi ser at de ser I samme retning her, så vi øynene til krokodillen og øynene til gutten, vi ser at de ser I samme retning. Det ser ut som de kanskje ser på det flyet her. Her det et fly som flyr I lufta. Flyet lyseblått på oversiden her, og mørkeblått på undersiden. Det nok et passasjerfly, tenker jeg, at det sitter folk inne I flyet, så her foran så sitter det en pilot og en kopilot som styrer det flyet, flyr det flyet, og så bak så ser vi at det masse små vinduer, og innenfor de vinduene så sitter det nok folk som ute og reiser, det passasjerene. Men det som litt rart at over vingen her, så det ingen vinduer. Så de som sitter ved vingen, de får ikke lov til å se ut. Og det litt uvanlig. Ellers så peker gutten, her ser vi at han holder den ene armen strakt ut foran seg, og så peker han. Men jeg vet ikke hva han peker på. Det kanskje det flyet, men det peker litt I en annen retning her. I lufta så det også skyer. Her ser vi at det antydning til skyer, så det ikke helt skyfri himmel. Og så ser vi også at det noen sommerfugler. Vi ser tre gule sommerfugler som ute og flyr I lufta. Krokodillen har åpen munn, men det ser ikke ut som han sulten. Det ser bare ut som han smiler. Her har vi tunga til krokodillen, masse tenner, som ikke så veldig skarpe ser det ut som. Men han åpen munn, står og smiler ved siden av gutten, som også står og smiler. Så det det. Vi har en gutt og en krokodille som står I en park, så de skal spise noe mat. Og de står og ser på et fly, et passasjerfly, som flyr I lufta.